høres vanvittig gammelt ut. Men jeg føler meg ikke gammel da. Det gjerne kontrasten, men heldigvis. Av og til så tenker jeg, jeg driver jo en idrett som er litt sånn appellerer til fart og spenning, adrenalin og litt mer gjerne den yngre garden. Og da er det gjerne enda kulere å kunne si at jeg har det faktisk like gøy som de unge der i min idrett. Og det er vanskelig å legge opp. I hvert fall når du er så motivert og fortsatt kan prestere på toppen i verden, så alder, sier de, betyr ikke noe, men det er litt skremmende. 40, det høres veldig gammelt ut, men jeg ble vel forfandet med det også. Klart at du kan jo aldri synse og tro at ja, du kunne gjort det samme resultaten på andre team, men det er jo egentlig for meg ikke noe å tenke så mye på, for jeg har hatt en fantastisk reise sammen med Merida, og jeg er stolt av laget, og jeg er stolt av å reise, sykle på Merida, og at jeg også gjerne avslutter min lange karriere på Merida. Ja, det står kvalitet av det, både for min del og for Merida sin del. Så det har vært en fantastisk reise, enkelt og greit. Nei, nå er vi så heldige å skal ha VM på hjemmebane neste år, så da får vi i hvert fall to sesonger til, men det er jo klart at jeg sier 10 år til i Norden på konkurranse, det blir det garantert. Det blir jo ikke noe sånn verdensnivå, men det er veldig lenge til jeg legger i hvert fall sykkelen på hullet, og det er blitt en livsstil. Og jeg synes det, hvis jeg kan være ute og motivere og dele min erfaring med både unge og gamle, og både de som har drevet med sykling og de som vil prøve det, så er det en fantastisk jobb og posisjon å ha, egentlig. Og det er nok til å få motivasjonen og ha motivasjonen i orden til å drive mange år til.